Da det Jørn sin tur. Han skal synge Foo Fighters. Han skal faktisk synge sin favorittlåt I hele verden. Han har sikkert sunget en million ganger. I dusjen, hjemme, på bussen, på fest. Men Idol, så han bare venter på den rette anledningen til å synge. Og når jeg ser bak meg her, så står det 6 gitarer, 4 gitarforsterkere, et trommesett. Og jeg tenker, det blir ikke bedre anledning enn dette her. Jeg har jo heldigvis fått lov til å prøve meg som I lederrolle I band før. Jeg synes det viktigste når man spiller med andre musikere, å få deres sine synspunkt på ting. Det da det blir best mulig, når du liksom sier sånn, dette har jeg lyst til å spille. Så hva synes du passer på? Og så spiller vi I lag, og så blir det til noe kult. Jeg skal synge The Pretender av Foo Fighters. Og grunnen til det jo fordi at Foo Fighters yndlingsbandet mitt I hele verden. Og noe med det når du ser deg live, det Dave Grohl som et av mine største forbilder. Du ser at hjertet hans på utsida av skjorta når han spiller, og han tømmer tanken hver eneste gang. Du blir bare stående der og bare... God damn. Det der musikk. Jeg kjenner meg igjen I det Dave Grohl gjør, fordi at han går ut på scenen og gir sjela sitt til publikum. Og det det samme jeg prøver å gjøre hver gang jeg går på scenen. Keep you in the dark, you know they all pretend. Dark and so it all began. Sending your skeletons, sing as their boats go marching in again. You need them buried deep, the secrets such you keep are. Som blomsterfint på hjørnet her. Nå du I ferd med å springe ut I full blomst. Dette det du skal drive med. Dette var... Ja, dritbra! Takk skal du ha! Det det tøffeste jeg har hørt deg gjøre I hele år. Og jeg tror du seilte opp som den største favoritten akkurat på, hos meg. Blomsterfinn på hjørnet her. Han ble rørt. Og det sånn at, dessverre, jeg må liksom nesten arrestere meg selv, for I dette øyeblikket her, så var du I ferd med å parkere hele konkurransen. Dette her var en maktdemonstrasjon av de sjeldene. Selv om du på en måte brøler, som du skal gjøre på denne låten her, mer enn du egentlig synger, så det sånn vokalt, det ingen som kommer deg til ankle I dag. Jørn, jøsse meg, gratis! Hjertet mitt dunket så hardt. Jeg ble så engasjert. Jeg synes det var smertefullt å sitte I ro I stol, for jeg hadde bare lyst til å opp. Det var fantastisk bra. Altså, vi pleier å si at det lukter svidd på scenen etter noen har stått der, men nå lukter det faktisk svidd. Det lukter brent hår og brent alt mulig. Det for en opptreden, rett og slett.
Tusen takk. Du, jeg må bare... Ja, tusen takk skal dere ha. Ja, hvis dette er de tilbakemeldingene der, hva tenker du da? Tusen takk skal du ha. Nei, det... Hva skal man si da? Det går ikke an å si noe annet enn... Fy... Piiip! Okay. Jeg må spørre deg om en ting, Jørgen. Ja. Jeg har tenkt å spørre deg flere ganger, men jeg har aldri kommet på det. Men det svettebåndet, har du på det hver eneste gang? Det er riktig. Er det noe historie der? Det er et svettebånd som jeg fikk av søsteren min til jul. Og så tok jeg det på neste spillerjobb som jeg var på. Da var jeg 17. Og da følte jeg at jeg hadde den beste spillerjobben som jeg noen gang hadde hatt. Og... Var det din søster? Det var min søster. Ja, det var din søster, ja. Så... Mitt svettebånd! Ja, så etter det så... så etter det så har jeg hatt det på hver gang for god lykke. Og det funker ikke like bra uten det, så jeg må ha det. Rett og slett. Og... Har du... Jeg har på en måte med meg i familien i svettarmbåndet. Har du noen vasket i svettarmbåndet? Vær ærlig med meg nå. Har du noen vasket i svettarmbåndet? Min mor har hevd det i vaskemaskinen én gang. Og så sa jeg at det må ikke du gjøre igjen. Du vasker så. Vekk lykken. Det ligger en sånn hinne av lykke rundt deg. Riktig. Eller svette, som man kaller det. Ja, eller svette. Men det er så masse svett i det at nå lykter ikke det svette lenger. Minus og minus har blitt pluss. Altså. Ja, riktig. Det er det som skjer når det svetter lenger, da lukter det deodorant til slutt. Derfor er det jeg prøver å si til meg selv når jeg dusjer på i dag. Lykke til deg, det var helt fantastisk. Tusen takk. Lykke til. Hvis du også stemmer på Jørn, hvis jeg lukter svidd hjemme i stuen din også, så er nummeret 6. Send det til 26400, eller ring nummeret på skjermen. Få høre det en gang til for Jørn!